Bodreis på Sveisingen, da, Bodreisingen. Kom nå, Dreis. Er det kastevne? Ja vel. Ja, det går rundt i hvert fall. Det går i hvert fall rundt. Rundt omkring. Hvis jeg tar den der sangen i gamle dager for deg, den passer jo godt. Midt oppe på huet er det ingenting, bare rundt omkring, bare rundt omkring. En glade galtung på arbeidsplass. Det er herrens år. 2009. Et sted i bakleksa. Oslo Øst. Sted behind MCS. Headquarters. Og da sier vi takk.